ha ferien din. Ja, bortsett fra trange hotellrom og dårlig luft, så var det ganske fint. Hei, kompis. Hei. Hva faen som skjer her? Det jo full krig her, jo. Du bokser? Kanskje du kan slette noe av gjeldet til broren din? Hvis du går kamp for oss. Jeg har en jobb til deg hvis du vil. Sorry, det går ikke. Jo, jo. 40 øvninger. Nei, jeg har lovt Sonja å være snill gutt. Man kan si mye rart om det, Morten. Mest snill gutt du ikke. Du kjører? Hva det verste som kan skje? Jeg så jævlig deep shit at han ikke. So you are sure it was Mickey's boys? Det der kommer til å ordne seg. Stol på meg. Jeg trenger bare litt mer tid. Du får 30 sekunder å finne på noe. This is war. Du på med feil sum igjen. Så du på munningen i munn igjen. Har ikke noen sinne smekker på kinen eller grammet. For prinsippet det samme. Du fucka med feil stamme. Where is the rest of the drugs? Er du som Erik? Og du Oh!